Hei og velkommen til en ny vlogg. Denne delen av videoen er i samarbeid med Mad Lady. Og akkurat nå så har de en gigantisk lagerrensning med helt syke priser. I tillegg til det så får dere 20% rabatt på alt annet med rabattkoden min Jenny20. Jeg har klikket hjem noen favoritter, inkludert denne genseren her, som jeg har brukt hele tiden siden jeg fikk den hjem i posten. Rabattkoden min den er forresten gyldig frem til 3. oktober. Vi kan begynne med det som jeg tror er favoritten denne hålen, og det er dette settet her. Altså, jeg føler ikke jeg trenger å si så mye engang, fordi at dette snakker for seg selv. Fargen, kvaliteten, passformen, elsker. Så har det sånne fine, mørkebrune detaljer, mens denne har en helt perfekt beige farge. Mad Lady, de er virkelig best på sånne klær som dette. Chille klær, hoodie, sweatshirt, altså, de er bare best. Og se, det matcher tøflene mine så fint! Jeg reiser jo til Mallorca om noen dager, og da skal jeg uansett ta med dette, som jeg kan chille på kvelden når det kanskje er litt kjølig. Jeg så også at det skulle regne noen dager når vi skal være der. Da kommer vi nok til å være inne på hotellet og chille. Og da er jo dette perfekt, og det er veldig greit med shorts også. Det er liksom ikke så kaldt i Bergen eller i Mallorca, sånn at man trenger lang bukse. Men ja, wow, wow, wow. Og så går vi over til dette dødsfine smykket her. Altså, nå har jeg valgt meg Mad Lady smykket i hver eneste hål, føler jeg. Men de har så fine sånne hverdagssmykker, men også statement-smykker. Men jeg liker sånne fine, enkle som jeg kan bruke hver eneste dag. Altså, jeg sover med de, jeg gjør alt med de, og dette var så fint. Det minnet meg litt om sånn dåpsmykket mitt, som jeg tror jeg har rotet vekk for 100 år siden. Men jeg synes det var så sykt søtt, med et sånt fint, lite hjerte. Elsket det. Det passer liksom til absolutt alt, og du kan også kombinere det med andre smykker. Siden dette er så lite og søtt, så kan jeg for eksempel ha et kortere smykke, eller et lengre smykke i tillegg. Det er det som liksom er best med sånn enkle smykker, at du kan bruke det sammen med hva som helst. Da-da! Denne dressbuksen kjenner dere sikkert igjen fra alle andre håler. Og hvis denne finnes i en farge, så må jeg selvfølgelig ha den. Og denne gangen så har jeg klikket hjem en navy. Denne har jeg i sånn alle farger nå, fordi at det er min favoritt yndlingsdressbukse ever. Den sitter så fint. Litt strammere her på lårene, og så går den ut nede. Sitter også sykt bra på rumpen. Og som vanlig så skriver jeg størrelsen i infoboksen, og link til alle plaggene ligger der også, så slipper dere også lete på nettsiden. I tillegg så er det greit å vite hvilke størrelser jeg bruker, sånn at dere kan sammenligne litt. Jeg har i hvert fall smål i denne nå, og den sitter helt perfekt. Jeg har også stylet den med en t-skjorte som jeg viste i forrige haul. Eller en t-skjorte, en crop top blir det vel. I tillegg til chilleklær så er Mad Lady best på basic crop tops, t-skjorter, singletter og så videre. Også dressbukser. Bukser generelt. Og jeg er veldig sånn at hvis jeg finner et plagg som jeg liker veldig godt, og som sitter veldig fint på kroppen, og som jeg er komfortabel med, hvorfor ikke bare få det i mange farger? Fordi at det siste jeg gjør, det er også å bruke klær som jeg ikke føler meg komfortabel i. Ok, jeg visste ikke at denne hålen kunne toppe seg, men det siste plagget, altså se her! Verdens deiligste jakke som jeg noen gang har eid. Det er så dumt at dere ikke klarer å kjenne gjennom skjermen, fordi at denne jakken, det er det mykeste jeg noen gang har tatt på. I tillegg så har han hette. Og når vi bor i Bergen, så trenger vi faktisk hette, fordi det kan blåse og regne. Jeg skal ikke bruke den så mye regne da, men uansett. Og så er det glidelås også, så du kan bruke den åpen. Sånn. I tillegg så har han lommer. Denne jakken her, det er akkurat som å ha på seg en dyne. Denne kommer jeg til å bruke hele høsten, hele vinteren. Det kan ikke bli kaldt fort nok, liksom. Nå skal jeg straks til Palma. Sekunden jeg kommer hjem, så skal jeg ta med denne jakken og bo i den resten av vinteren. Shit, altså. Det mener jeg. Denne var så digg og god. Hvis dere vil ha en god og ikke minst fin og varm jakke, så må dere faktisk skaffe dere denne. Den var så deilig. Det føltes rart, og så startet en vlogg om ettermiddagen. Jeg spilte inn hålen sånn klokken 4, nå er klokken 6.
Jeg har begynt smått å pakke, men ikke så mye. Jeg har bare lagt litt klær på sengen, så jeg tenker at når jeg liksom har funnet fram det meste av det jeg trenger, så skal jeg liksom vise dere hvilke kjoler jeg har med, shortser, bikini, badetøy og så videre. Nå skal jeg straks gå og ta en spraytan, men den kommer nok til å være ganske vekket til vi reiser. Og som jeg sa i sted, så skal det faktisk regne. Sånn som det ser ut nå, så skal det regne ganske mange dager når vi er der, så vi får se hvordan det blir. Jeg liker jo ikke å steike meg i solen, fordi jeg føler ikke at det er bra for huden. Nå når jeg har blitt litt eldre, så har jeg blitt litt mer fornuftig, vet dere. Nå når jeg har blitt voksen, eller voksen, ja, jo, jeg er voksen, jeg blir 25 år, så liker jeg også å ta litt mer vare på huden min, og ikke ligge liksom i solen i sånn 8 timer i strekk, sånn som jeg alltid gjorde før. Jeg gikk på stranden 9 lørdag til klokken var 6 på ettermiddagen. Det liker ikke jeg også å gjøre lenger. Så da kan jeg like så godt ta en spraytan før vi reiser. Nå er det noen dager til vi reiser, et par dager. Vi reiser jo som sagt først til Oslo for å være der en natt. Og fordi at flyet vårt går sånn 6 om morgenen, så da må vi være på Gardermoen 4. Så vi jobber sånn, ok, da sover vi bare på flyplasshotellet. Jeg har også litt pakker som jeg skal hente med nye bikinier fra Oh Pali. Men de kan jeg vise dere i morgen når jeg skal vise resten av det som jeg har pakket. Men jeg håper de er fine og at de passer. Det var forresten svindyr 12, så det er ikke sånn at jeg anbefaler å handle der. Hvis du finner noe annet et annet sted, kjøp heller et annet sted. Men det er jo ikke så mye utvalg av bikinier og sånn nå, siden vi reiser om høsten. Så nå skal jeg gå og ta en spraytan, hente noen pakker. Og så skal jeg egentlig bare spise kvelds, og så legge meg, tenker jeg. Det er ikke så mye mer jeg skal gjøre i kveld, så fortsetter jeg vloggen i morgen. Vi har forresten også ommøblert hvis dere så spiser kun svart mat. Så nå ser det altså sånn ut. Trives egentlig veldig godt med det. Det var det speilet som jeg viste plaggen i. Men ja, jeg er veldig fornøyd med det. Jeg liker at vi sitter her og ser på TV i stedet for inne på soverommet. Emil shopper til sidentur. Se så svær armen din har blitt. Du må ha nye klær. Selv om jeg ikke skal gi Emil mer selvtillitsboost. Men du så ganske svær ut i lyset. Så skal meg og Emil reise til Oslo. Jeg hadde jo egentlig tenkt til å ha en sånn ordentlig sånn pakk med meg video. Men nå er det sånn en time til jeg skal ta negler, og jeg har ikke hatt tid i hele helgen. Tiden har egentlig bare det fra meg, så det ble liksom ikke sånn jeg hadde tenkt. Men jeg har i hvert fall hengt opp litt klær, og det er masse ting på bordet, så jeg kan i hvert fall vise litt. Jeg bestilte også en del bikinier som jeg tenkte at jeg skulle ha sånn unboxing, men så klarte jeg ikke de meg, og så måtte jeg bare åpne pakken i går. Og jeg tror det er sånn den mest fail bikini bestillingen ever. Og det var så kjedelig fordi at jeg bestilte fra Oh Pali, og der er jo det litt tall. Så det var jo litt kjedelig, men jeg tar det nå med, og så skal jeg prøve det igjen når jeg kommer frem. Og så håper jeg at det kanskje passer litt bedre enn når jeg var sånn superstresset i går når jeg holdt på å pakke. Så her har jeg lagt frem litt ting på bordet. Her er litt sko. Jeg må kutte ut litt sko. Jeg kan ikke ha med så mange sko. Bikinier, badedrakter. Her henger litt sånne sett. Så har jeg lagt frem koffertene klart. Her er det jeg tenkte å reise i. Også væske. Så her er egentlig bare masse forskjellig. Litt hudpleie. Toalettvæske. Litt sånn deal som jeg må pakke. Jeg må bare organisere det litt. Dette var egentlig ganske ryddig frem til i dag morges når jeg skulle sminke meg. Så bare dyttet jeg alt fra meg. Her er det altså sminken. Prøver å ikke ha med så mye. Altså, jeg er jo en ekspert på overvekt. Jeg får overvekt hvis jeg skal til Oslo i et døgn. Da tar jeg med meg 25 kilo om å pakke om og sånn. Så jeg prøvde å være litt flink denne gangen, og jeg har aldri liksom pakket så oversiktlig på en måte. Jeg har prøvd også faktisk planlegge antrekk og ikke bare hive alt i kofferten. Men det må jo jeg nesten bare gjøre nå da, siden jeg skal ta negler om en time. Og så direkte fra negletimen så reiser vi, så derfor så må jeg liksom bare være helt klar, lukket kofferten mine og alt sånn når jeg går, fordi at mamma plukker meg opp. Og så kjører vi til flyplassen. Men kanskje jeg bare skal begynne å vise det som jeg har hengt opp her.
Sånn, jeg synes at luggen min, den er sånn halv lengde nå, og det hater jeg. Så nå må jeg faktisk bestemme meg om jeg skal la den vokse ut, eller klippe den på nytt. Men når den er sånn, så klarer jeg faktisk ikke gå med håret løst. Da må jeg ha håret bak. Hvis det er kortere, så går det fint. Ok, var dere litt langt fra? Jeg håper det går fint. Fordi at nå er dere liksom plassert på en stol. Altså, alt jeg har gjort for å få dette stativet inn i stuen. Alle jakkene mine ligger på gulvet nå, inne på Emil sitt rom. Men i hvert fall, først. Så tenkte jeg at jeg skulle ha med to blæsere. Det er noe som jeg alltid bruker, og jeg vet liksom ikke hvor kjølig det er der. Og da er det greit å kunne bruke dette som en jakke. Hvis det blir for kaldt, så da tok jeg en grønn, og så en hvit. Har også med en svarte. Og så har vi en kjole her. Veldig fin, den har jeg aldri brukt før. Jeg tenkte egentlig at jeg skulle levere den tilbake, men så ble det aldri noe av, fordi at jeg i utgangspunktet synes at den var så fin. Men det er ikke helt sånn kjole som jeg har lyst til å gå med her i Bergen by, liksom. Og så denne fine kjolen. Jeg vet liksom ikke hvor mye jeg får bruk for det, fordi at det er ikke sånn at vi liksom skal ut. Og dette er kanskje sånn som jeg hadde... Sånn som jeg hadde brukt når jeg liksom skulle festet eller noe, tror jeg. Men jeg vil fortsatt ha med litt fine ting, sånn at jeg har muligheten til å gå med det. Men veldig ofte så ender det opp med at jeg bare bruker nesten de samme klærne hver eneste dag, og tar på meg det som er mest chill og mest komfortabelt. Så det kan jo selvfølgelig hende at det skjer denne gangen. Og så den, det er veldig mye sånn som lappen henger på, fordi at jeg visste ikke om jeg skulle reise tidligere i sommer. Og da bestilte jeg litt nye kjoler. Sånn, denne brune kjolen. Og denne, den er litt lengre. Jeg tror jeg har en ting for brunt for tiden, fordi jeg elsker, elsker, elsker alt som er brunt. Lyset også er jo helt grusomt, men det er jo fordi at klokken er 9 om morgenen igjen. Og denne, den har dere sikkert sett før. Det er en sånn lang hvit kjole. Dette er vel egentlig den eneste sånn lange, lange kjolen jeg har pakket med meg. Et fint sett. Jeg har ikke tatt av lappen engang. Og jeg kjøpte det i fjor sommer. Men dette føler jeg også passer seg bedre i syden enn sånn nordisk vær. Dette er også et sånt linsett. Det er egentlig litt for stort, og lin utvider jo seg. Men jeg synes det var veldig fint. Denne toppen også er veldig fin. Den kan jeg bruke med andre bukser og kjørt og så videre. Her også er et linsett. Det har jeg en linshorts og en linskjorte. Denne bruker jeg til for eksempel dongeshorts. Dongebukser. Har med noen bukser faktisk, fordi jeg tror det skal være litt kjøligere på kvelden. Her er et hvitt skjørt og en topp. Det er litt forskjellig farge på disse to, så jeg får se om de funker sammen. Men som sagt, jeg må jo ikke bare bruke disse to. Jeg kan jo bruke noe annet også. Dette har dere sikkert sett før. Dette i svart og i lyst. Det må jeg bare ha med. Det er det deiligste chillet, men også finsettet. Jeg tror kanskje jeg kommer til å se. Hei, Sida! Denne, jeg trodde egentlig at jeg hadde kjøpt buksen til, og se på sånn, her, bare 250 kroner for liksom bukse og topp, det fine settet. Og så kommer jo selvfølgelig bare denne, jeg har ikke fått med meg at mamma bestiller det i to deler. Topp og bukse, dette er faktisk veldig gammelt, det hadde jeg til og med meg til PH, tror jeg. Men jeg synes det er så fint, spesielt i syden, jeg elsker denne fargen. Her hadde jeg faktisk med meg et langt kjørt. Og så har jeg hengt bare to svarte topper som jeg kan ha til det kjørtet. Vi skal jo bare være vekk i 9 dager, pluss at vi reiser jo liksom i 2 dager. Så det kan hende at jeg overpakker. Jeg er litt usikker. Føler jeg egentlig jeg pleier å ha med mye mer enn dette. Og så dette fine gule settet som jeg viste i en haul for ikke så lenge siden. Når jeg tenker meg om, så har jeg med meg sykt mye fra Mad Lady. Jeg har med meg dette. Dette har jeg lyst til å ta med. Og så hvis dere husker dette settet, det er sånn håndklestoff. Det er jo perfekt til å fraste om, for eksempel. Det har jeg med meg i hvit og i blå. Og det som jeg viste i begynnelsen av vloggen, dette beige settet. Føler halve kofferten min er Mad Lady. Så, to kjoler. Egentlig liksom hverdagskjole. Og en oransje. En ny svart blazer, og så har jeg hengt over en skinnshorts med en sånn blonde body. Og dette skinnskjørtet. Dette er vel over fra Mad Lady. Bare dette er jo liksom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 liksom hengere her med forskjellige ting. Og det er litt på hver enkelt henger. Og i tillegg så er jo det enda mer chillesett. Dette som jeg viste dere, en til limbukse og en sølvsandbukse. Og en dressbukse, t-skjorter, denne var skitten, den tar ikke jeg med. Litt sånn basic topper.
Her var en svart basic top. Pysj, litt ekstra shorts her. Jeg skal ta med skjorten til denne også. Jeg synes det er veldig fint. Treningstøy. Ganske mye treningstøy. Så jeg får meg at i hvert fall Emil kommer til å trene hver eneste dag. Prøver å ikke pakke med meg for mye vesker. Men jeg synes at denne er søt, liten glitterveske. Og så vil jeg ha en vanlig hvit. Vanlig svart. Og dette er et sånt nett, som for eksempel hvis jeg skal bare ligge med bassenget, så trenger jeg ikke jeg ha med meg sykt mye, så da synes jeg at dette er helt genialt. Og så har jeg med en sånn strandveske. Jeg kjøpte jo en strandveske når vi var i Stavanger, og det er egentlig den jeg synes er finest. Men denne tar mye mindre plass, og jeg orker faktisk ikke få overvekt denne gangen. Og så har vi disse skoene da. Dette må jeg faktisk gjøre noe med. Jeg trenger liksom ikke 7 høyhelte sko når meg og Emil skal på ferie og sikkert skal chille. Vi skal jo ut og spise sånn hver dag da, men trenger liksom ikke gå med høyheler. Dette er jo mine 5 høyheler ever. Se så skitten de. Jeg må faktisk bestille nye. Ok, så jeg vil i hvert fall ha med de. Og så vil jeg jo egentlig ha med et par med høyhelte svarte sko. Joggesko vil jeg ha med. Disse synes jeg er sykt chill. De vil jeg ha med. Disse her er jo også litt sånn cute. De fant jeg ned i boden, tror jeg. Nå eliminerer jeg jo ingen sko, følte jeg. Flipflops er jo alltid greit å ha med. Så vil jeg ha med disse. De er jo sånn brun. Disse Nike vil jeg reise i. Bare disse skoene igjen. Men jeg vil liksom ha med disse også. Dette får være en sånn kanskje høy da. Men jeg tenker at hvis jeg for eksempel tar med disse zebraskoene da, så er det mest sannsynlig at jeg bare bruker disse en gang, og så bruker jeg ikke det igjen, fordi jeg tenker, å, jeg vil ha en helt svart outfit med disse. Og så føler jeg ikke at jeg kan bruke de sånn 3 kvelder. Og det er jo egentlig helt idiotisk og helt feil tankegang at man bare kan bruke det en gang. Men jeg føler at jeg har blitt litt flinkere på det. Jeg har liksom prøvd å ikke kjøpe nye ting til denne turen utenom bikinier. Jeg kan jo vise noen av bikiniene kjapt. Siden det var ganske mange av bikiniene som ikke passet, så har jeg lyst til å se litt på bikinier i Oslo om vi har tid. Emil har lyst til å gå og ta sol, og det gjør ikke jeg, så da kan jo jeg se litt butikker imens. Prøver også å ikke rette håret mitt, eller krølle håret mitt hver eneste dag. Struggle. Har med 3 badedrakter. Veldig fint sånn one shoulder. Så 3 badedrakter. Som sagt, helt obsessed med brun. Brun bikini. Denne grønne fargerike. Og obsessed med grønn for tiden. Cute. Sånn rosa. Nå blinker kameraet mitt lite strøm. Det passer jo veldig dårlig i dag. Da må jeg ta det på lading mens jeg tar negler. Rosa. En litt sånn oransje fargerik. Same. Mer oransje. Denne var jo egentlig alt for liten. Altså, se på dette. Det ser ut som en stringtruse. Dette skal liksom dekke puppen min. Det går ikke an. Hva skjer? Det er til og med... Det er L. Lilla bikini. Den er litt sånn lys, fersken. Den også var veldig liten. Stilt i M og L. Fortsatt helt... Ja. Har jeg også med meg litt sånn cover-ups. Sånn som denne skal liksom rundt. Jeg føler ikke jeg sier noe nå. Jeg føler bare denne, denne, denne. Her er en sånn kjole som man kan ha utenpå bikinien. Så masse fine sånne cover-ups. Og alltid en svart bikini. Jeg har lyst på flere svarte bikinier. Det er det jeg liker best egentlig. Og det var vel egentlig det. Nå må jeg ta tingene ned i kofferten før jeg skal løpe til negletimen. I tillegg så har kameraet mitt sykt lite strøm. Så jeg har lyst til å lade det sånn at jeg har et fulladet kamera til dagen. Men jeg håper dere i hvert fall fikk se sånn litt hva jeg pakket. Jeg har jo også sånn masse toalettsaker, sminke, ladere og andre ting. Men dette var i hvert fall noen av klærne. Håper ikke det blir mer enn dette da. Ready? Ja. Emil er ikke vant til å stå 10. Er du ferdig pakket? Mhm. Er du? Mhm. Er du ikke? Jo. Nei. Men nå skal jeg prøve å pakke alle tingene i kofferten og se hvor tung den blir. Fordi at i hvert fall toalettsakene mine, de pleier også å veie sånn 10 kilo. Bare de, så det kan hende. Du må ha noen av mine ting i din koffert. Nei, jeg har jo sagt til deg så mange ganger at du ikke kan ha så mye kofferten med. Jeg vil ha i tillegg den minste kofferten som finnes. Takk for at du har vært.
skal jeg gå til negledommen? Jeg er faktisk litt stresset, altså jeg er ikke litt ferdig å pakke engang. Det tar så mye lengre tid enn man tenker i hodet. Vet heller ikke helt hva jeg skal gjøre med neglene, så vi får se når vi kommer der. Jeg bare håper ikke at det tar sånn sykt lang tid. Så jeg skal faktisk prøve å ikke velge et sånt vanskelig design, sånn som dette. Sånn at det ikke tar så lang tid. Og så skal jeg prøve å være der litt før. Så dere og Emil har kjeftet litt på han nå på vei ut. Jeg bare liker også liksom gå med bosset, at det ikke skal være skitten oppvask i to uker liksom. Og når han må fikse alt dette, så blir jeg litt stresset fordi at jeg er ikke hjemme. Selvfølgelig var kofferten min for tung. Men det var bare 25 et eller annet da. Og Emil har sin lille kukoffert. Det er ikke plass til så mye i den. Skjønner ikke hvorfor man så oransje ut. Emil, får se på deg. Men nå sitter vi i hvert fall og venter på flyet. Vi hadde det litt stressende i dag, sant? Mm-hmm. Mildt sagt litt stressende før vi reiste. Men nå er vi i hvert fall endelig på flyplassen. Og flyet, det var faktisk litt forsinket, så... Eller nå vi får lov til å gå på flyet. Til Oslo! Nå er det all! Ok, da må vi gå. Da er vi i Oslo. Emil her sov som en stein hele turen. Han hadde de sykeste rykningene. Du pleier aldri å ha sånne syke rykninger hjemme lenger. Nei. Han har nettopp spist en sjokoladebolle, så jeg har sånn bolle rundt munnen. Klokken den er halv fire, snart halv fire. Og nå kom faktisk bagasjen vår, og så skal vi sjekke inn på Radisson Blu, som ligger rett her. Det er bare en sånn liten bro, og så er du der, så det kunne faktisk ikke blitt mer chill enn det. Sånn, egentlig så skulle jeg ønske at vi bare kunne dratt på hotellet, og så slappet av, men jeg trenger også gå inn på apoteket, jeg må kjøpe linser, jeg har jo litt lyst til å se etter en bikini som faktisk passer. Emil vil ta sol, og så skal vi innom Hermé, fordi at Emil ønsker seg et armbånd fra Hermé til bursdagen. Det går jo an å bestille det på nettet, men vi vet ikke størrelsen og sånn. Sånn som når jeg kjøpte ring i fjor. Vi ser ringene mine. Dritkul! Og så spurte jeg moren til Emil om ringstørrelsen, og så sa hun en størrelse. Så bestilte jeg litt større, men likevel så var hun for liten. Og så måtte vi gjøre den større, og det kostet sånn 1000 kroner. Så hvis jeg skal kjøpe litt sånn dyre smykker til Emil, så vil jeg helst at det skal være riktig størrelse, sånn at man slipper å betale så mye ekstra her. Som hadde klart å ikke bukke hotell. Emil! Emil glemte å bukke hotell. Neida, det var jeg som glemte å bukke hotell. Men de hadde heldigvis ledig. Jeg var sikker på at jeg hadde bukket. Det eneste som var skit var at nå ble det ganske mye dyrere. For bare en natt, så over 2000 kroner for å være her til klokken 4 i natt. Det er litt knekken. Men jeg skal ikke klage, det hadde vært enda mer knekken, og vi måtte gått rundt, funnet et nytt hotell, bodd inne i Oslo, og så tatt toget for eksempel til Gardermoen sånn klokken 3 i natt. Det hadde ikke jeg gjort. Nei, da måtte vi gått på et av de andre hotellene rundt her. Da hadde jeg sovet på Starbucks på hotellet. Nei, på flyplassen. Ja, da hadde det kanskje endt opp med at vi hadde sovet på flyplassen i stedet for oss å bo på hotell inne i Oslo. Så takk Gud for at det var ledig her. Er det mulig å være så vimsete? Men nå fikk vi i hvert fall sjekket alle bookingene våre. Så nå har vi heldigvis fått bekreftet at jeg faktisk har booket resten av hotellene denne turen. Forresten, se på neglene mine. Glitter! Sykt fine. Og det tok faktisk ikke så lang tid. Det tok bare litt over en time. Og når jeg blir litt brun, og så har jeg sånn glittrende negler. Ny caps til Emil, siden han hadde jo bare den skittende capsen som alle klagde på. Snu deg. Åh, så fan. Overraskelsesgave. Du hadde åpen munn på flyet. Man må så skille på grunn av masken. Eneste fordel med å maske på fly. Nå er vi på H&M. Slår til å gå i noen av butikkene. Og Emil sa vi skulle på Vita apotek. I stedet for Vitus. Vita apotek.
på hotellrommet. Filmet ikke så mye inni Oslo Town, fordi at vi ville bare bli fort ferdig. Og det var så masse folk, og det var kaldt, og ja. Men vi var i hvert fall innom apoteket, så jeg fikk meg linser. Jeg visste ikke at de solgte linser på apotek. Jeg trodde det bare var optiker, og så kjøpte jeg p-piller. Og så gikk vi innom Sara og H&M. Jeg hadde lyst på alt på Sara. Men jeg tenkte bare sånn, hvis jeg skal shoppe, så vil jeg faktisk heller gjøre det. Når vi kommer til Palma, eller Mallorca, eller hva det heter der vi skal, enn også liksom shoppe inne i Oslo. Og jeg fant heller ingen bikinier. Når vi gikk på H&M så det ut som at de hadde pakket vekk alle bikiniene, og det skjønner jeg, det er jo liksom høst og sånn. Så ingen bikinier på meg, men det får gå, jeg har nå i hvert fall med noen bikinier. Vi gikk også innom Hermès, så nå har Emil bestilt bursdagsgaven sin fra meg, eller det skal liksom være Emil sin bursdagsgave fra meg, fordi han ønsker seg et litt fint, ordentlig armbånd. Og det var faktisk veldig fint. Jeg kan vise bildet. Så da tar det et par uker før det kommer, men det var digg også for det gjort, fordi at vi visste heller ikke hvilken størrelse han skulle ha på armbåndet. Dette armbåndet her, bare i en annen farge. Så da skal det være litt mer brun farge. Det var ingen bilder på nettsiden, men det er i hvert fall sånn gult og så brunt. Og jeg tror faktisk at jeg har klart å ødelegge Emil sitt gamle smykke. Røker ikke jeg det? Jo. Ja, så da fortjente han et nytt. Vi var også innom Normal. Veldig boring. Det er bare barberhøvler, men og Monster. Litt usikker på om jeg skal døgne. Emil sier at han skal døgne. Han skal på trening også nå, men jeg vil bare slappe av på hotellrommet. Jeg er ganske sliten i dag egentlig, fordi det har gått litt i ett, og da synes jeg det var digg å skulle slappe av her, men egentlig det beste er jo døgnet, men jeg er litt usikker. Så kjøpte vi mat fra et sted som vi aldri har bestilt mat før. Vi gikk bare forbi. Dumplings, vårrull. Hadde jeg egentlig litt lyst til å spise på hotellet, fordi det var faktisk dette hotellet jeg bodde på når jeg skulle på PH til Meksiko, og da spiste jeg middag her nede med en sånn deltakerantallet, og det var veldig godt. Og så nudler med biff tok jeg, og så har Emil nudler med scampi. Klokken er vel bare sånn 6 nå, så vi ville liksom ha litt kveld, så det er det som er så rart med å være på hotell, fordi at du kan jo ikke spise vanlig mat, liksom. Så hvis vi blir sulten i kveld, før vi legger oss, så har vi to salater. Emil kjøpte en baguette, hvis han skal døgne hele natten. Og en Pringles med pulled pork. Denne ville jeg egentlig vente til sånn matnyhetsvideo, Emil. Pringles med pulled pork burger. Jeg smaker den. Nei. Jo, jeg er egentlig ikke så glad i Pringles. Jeg vet ikke om det smaker pulled pork burger, men det smaker i hvert fall pulled pork. Nei, kom da. Nei, det var ikke så sykt godt. Emil er den lateste. Hva sier du da? Det smaker ikke hamburger. Nei, men det smaker pulled pork. Ja, det gjorde jeg. Nam! Nå setter vi oss og spiser litt middag før vi skal på trening. Og jeg ser på PH-episoden. Siden det er allerede min ny sesong. What the fuck? Det er på hele tiden nå. Det er liksom greit å ha noe sånn veldig lett underholdning å se på av og til. Men PH var gøyere før, det skal sies. Nå har vi kommet frem til Alcudia, der som vi skal være første delen av ferien. Jeg ville bare komme innom og så avslutte vloggen og minne dere på rabattkoden min hos Madlady. Jenny 20, den er gyldig frem til 3. oktober. Husk også at link til alle plaggene ligger nede i infoboksen og hvilke størrelser jeg bruker. Jeg har allerede begynt på en ny vlogg siden jeg kom, så jeg håper at det kommer 2, kanskje 3 vlogger mens vi er her. Jeg skal i hvert fall prøve å vlogge nesten hver eneste dag. Bli veldig glad hvis dere trykker tommel opp og abonnerer på kanalen min, og så snakkes vi i neste vlogg. Ha det!